vil du da, hvis du ser på disse kortene her, vil du, hvis jeg hadde hatt to denne kortstokken og en annen kortstokk, ville du kunne kjent igjen hvor disse chipene er? Kjenner man de? Er de så, eller hvor store er de liksom? Du, nei, man kjenner ikke selve chipene, men disse kortene er faktisk, det er bra spørsmål, disse kortene er faktisk litt tjukkere og litt stivere enn kort som man bruker normalt sett på bord som ikke er TV-bord. Så dealerne synes jo disse kortene er litt ubehagelige sammenlignet med det de er vant til, fordi de sitter jo med kort hele tiden, og det er jo vanlige kort de som regel bruker mest. Så de er litt eklere å deale. Så vi får se, Heidi, du får komme deg på TV-bord en eller annen gang, så kan du sitte og ta litt i de kortene og pønske ut, så kan du kjenne etter om du klarer å finne, kjenne den chipen da. Gjør det. Monica Vaka race it, og Tobias Leknes synte. Ingen traff flop. Nei. Ikke turn heller. Vaka som fortsatt har beste hånda her. Leknes kan nok regne med at Vaka har litt showdown value når hun sjekker tilbake til Leknes der, og Essøy har jo showdown value i denne situasjonen. Leknes sjekker igjen. Vaka kan vel kanskje få seg til å tro at ja, okay, hun sjekker tilbake, treffer et hest på river, da skal hun være ganske trygg. Hun kan nok regne med at Leknes har litt showdown value her. Vi vet at han ikke har det. Han har egentlig bare gitt opp litt grann. Så Vaka kan nok prøve å gå for litt verdi her. Men så har hun fire kicker, så kanskje hun bekymrer seg for at Leknes hadde hatt et S med... Neida, men det er jo alle disse... Nå flerte jeg jo veldig, for han er en fryktelig god No Limit Hold'em-spiller også. Og No Limit Hold'em er jo et av de 8 spillene som er i 8-game, hvor Tobias Leknes er 2 ganger Norgesmester og mange ganger verdensmester. Så han mestrer stort sett de fleste pokervarianter, presidenten i Pokerforbundet. Vaka, pånn igjen her. Konge dame, nå kan hun potensielt havne i litt trøbbel Bjørløv med S-dames ut. Tror det vil være naturlig for Bjørløv å gå all in. Han gjør også det. Kast fra Patanakarun på knappen. Kronstad kaster lilleblind. Nei, storeblind var han, ja, selvfølgelig. For det er tilbake til Vaka med kongedame. Og nå må hun regne litt grann. For det er 2 millioner totalt fra Bjørløv, Vaka. Det koster henne 1,6 millioner å syne. Det ligger 2,9 millioner i midten. Hun får jo nesten prisen for synet her. Hun kan jo frykte at hun er dominert, som vi vet at hun er. For begge med dame på hånda. Hun kan jo tenke på hva har Bjørløv her. Kan jo ha et par som er lavere. Altså et knekte par, 10 par, 9 par vil jo mest sannsynlig gjøre akkurat det samme med det. Ja, dette er helt riktig, Heidi. Dette er også hender som hun må ta med i det regnestykket. Men... ja, hun syner. Ja da, synet kommer. Og Bjørløv da får jo en... fantastisk mulighet til å doble her. Ja. Vaka var litt forvirret her. Hun trodde at Bjørløv hadde 20 ganger storeblind, og da måtte hun jo kaste. Så Bjørløv var egentlig sånn kast, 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 fordi han visste at Vaka fikk en så god pris, men nå er han veldig fornøyd, og det er ingen skumle kort på den floppen der. Nå er det kun en konge som slår ut Bjørløv, og det er 3 kort igjen i stokken. 6er på turn, kun en konge. Dame, selvfølgelig, eller 2er fordeling. Det ville vært veldig irriterende for Bjørløv. Og så kommer den kongen. Nei, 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 nei. Har vært så uheldig mange ganger, Helge Thorshaugen Bjørløv. Monica Vaka har plukket opp S-konge og åpner. Alle, Saidi kaster. Pedel på knappen. Ikke å spille den. Bygget seg litt opp nå da. Opp på 8,2 millioner igjen. Og Vaka har jo 17 millioner fortsatt, så hun sitter jo veldig godt i det, selv om hun doblet opp Kjartan Kronstad. Ja, hun hadde vel... Hvor mye hadde hun før da pausen var ferdig? Hun var oppe på over 20 millioner, tror jeg. Det er det godt over også. Patanakarun med knekk 10 i storeblind, 2,1 millioner. Han har jo under 10 ganger i storeblind nå, for det har vært så mye action, så han har ikke fått sluppet til, og så måtte han inn i storeblind i denne hånda. Velger å forsvare, og det synes jeg er veldig fornuftig med tanke på prisen han får og den sterkstørrelsen han har.
selv om det virker dyrt. Som flopper han opp en striddrag. Det er toppar for Vaka. Patanakarun sjekker. Vakaby. Ja, 500 000. Hva gjør du med det åpne striddraget ditt nå, Patrick Patanakarun? Det er jo denne situasjonen litt sånn, ok, går han over, har han fold equity, som vi kaller det. Er det nok til at Vaka kan kaste? Vi vet at hun ikke kommer til å kaste denne her, men det finnes jo andre enn Rose Vaka også. Han nøyer seg med synet. Og da er det 1,3 millioner han har igjen bak her. Det er 6 ganger storblinde. Nier som parer bordet treffer ikke Patanakarun. 2,5 millioner i midten. Tipper at Vaka, ja, den nieren er jo litt grann ekkel for hennes del, men jeg tror hun bare må gå med dette her uansett. Kan du potensielt sjekke, da gir hun bort gratis kort. Ja, hun, det er omtrent som å sette Patanakarun all in dette her. Byr 1 million, han har 1,3 bak. Skal vi se, bare kontrollregne det, 250. Nei, det, han har mer bak, vet du. Det er det som er problemet her. Han har mye mer bak, og det forandrer jo helt på analysen. Grafikken som lurer oss her, for den, han har jo 250, og det er jo 2 millioner. Ja, han har mye mer bak. Omtrent hvor mye er det han har? Ja, det er litt begynt å se, for det er ikke stacket i 20 stacker. Han har jo mye, men disse hvite sjetongene er jo 100 000 stykke, så det er jo, skal vi se, 1, 2, 3 millioner noe rundt omkring der. Nå teller han opp for oss. Der er det 1 million, så 2 millioner, 2,7, 3, ja, det er i overkant av 3 millioner dette her. Og så går han over, for han har jo fold equity på det her. Og nå må Vaka begynne å bekymre seg litt for om han har en nier. Vi vet at han ikke har det, det vet ikke Vaka. Hun sitter der med to par S over nire. Skal du klare å få Vaka til å kaste her? Byr 500 000? Nei, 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 nei. Det var ikke det han bydde, var det det? Nei. Nei, nei, nei. Nå tror jeg det er en liten feil på grafikken. Ja, fordi... det er feil på mye her nå. Fordi Vaka gikk vel til 1 million et eller annet, og ja, da kan jo ikke han øke budet nei, med 500 000. Nei, han gikk over. Men hun må tenke seg godt om der. Han prøvde jo nå å si at jeg er all in med ja, det budet på 2 millioner. Og så ble det syn der fra Vaka. Han trenger en dame eller en syver for å få strid. Og det er toer. Hva gjør han nå? Han sitter igjen med 900 000. Jeg tror han bare gir opp, for nå har han ikke fold equity. Han vet at Vaka, hun må syne her uansett. Det ligger 6,5 millioner i midten. Han har snemme millioner igjen bak. Nå er chipkanten mer korrekt også. Nei, han gir opp. Da kan Monica Vaka sjekke komfortabelt bak. Han viser opp. Han vil se hva Monica Vaka synte ham med. Og Patrick Patanakarun. Nå er det Vaka som står ovenfor åpningen til Al-Saidi her. Han gikk til 650 000 UTG. Og igjen, nå er det jo bare seksveis, så UTG Open er ikke så skummelt som det var før. Så her er det situasjonen. Vaka nøyer seg med å syne. Har S10s ut. I hvert fall en hjerte. Det er to hjerter i den floppen. 2-4-9. Monica Vaka med nøttflush-drag. Hun snakker først i denne hånda. Har vi allerede sjekket. Al-Saidi sitter der med kongehøyhand. Kan jo tenke seg at det muligens har litt showdown value, men skal vel prøve seg på et C-bet her. 550 000. Vaka skal jo ingen vei, har ikke noe ferdig hånd. Men er mot second chipper på bordet, nøyer seg med å syne og har jo best hånd nå, det vet vi. Hun kan ikke være sikker på det. Sekser på turn. Vi så jo tidligere at det var en som hadde flushedrag som check raise it, men hva er grunnen til at Vaka ikke gjør det her?
Jeg tror det litt pot control. Hun kan ha beste hånda her med Sørøy. Og så er det det skummelt. Og hvis hun da check-raiser, og så får hun slag tilbake, så blir hun tvunget av dette fine draget, som hun jo vet er godt hvis hun fyller, og hun gjør det på river. Da kommer hjertekongen. Nå er jeg spent på hva hun gjør. Så der får du definisjonen av potkontroll det hun driver med, at hun sjekker, for det hvis hun hadde bydd, eller check-raised, og fått slagen over, så hadde hun jo kanskje følt at hun måtte kaste litt avhengig av hvor tungt det var. Og hvis hun hadde synt og bommet, så har hun løpt av seg mye skjetonger. Så der har du egentlig et veldig godt eksempel på nettopp potkontroll som vi snakket om her tidligere. Her, jeg er så spent på hva hun gjør nå, for i disse situasjonene her så sliter jeg ofte selv. Fordi jeg vil jo få mest mulig, ja hun skal by, ja. Jeg vil få mest mulig ut av dette når jeg vet jeg er best. Slik som den har blitt spilt da, så sjekket jo Al-Saidi bak på turn. Det gjør han kanskje med litt showdown values. Jeg tror hun sikter seg inn på å få syn av en hånd som har det. Og nå har jo Al-Saidi truffet på kongen. Så her kommer hun til å få litt betalt. Og 1,3 millioner, prisen hun regnet på at hun skulle få. I hvert fall hvis Al-Saidi hadde et overpar, kanskje et åttepar til og med. Eller høyere. Altså, Heidi går gjennom hvordan hånda ble spilt. Check, bet, og der kommer synen. Så får Max er selvfølgelig litt heldig med at Al-Saidi treffer kongen på river her. Men det blir litt for passivt, og da skal du ha rett og slett, da kan jeg bruke det ordet, da skal du ha litt grann flaks for å få akkurat de rette situasjonene eller de rette kortene til å gå hen og vinne. Men her blir han jo alt for passiv, og så kan det hende at han girer om på et senere tidspunkt, at dette er bevisst fra Kronstad, at han vil ta det stille og rolig og forsiktig. Og nå har vi treveis til flopp her. Monica Vaca som flopper stridførsdrag med treff på åtteren. Al-Saidi har toppar, og Bedell har et hulldrag til strid. Både Vaca og Al-Saidi. Al-Saidi checker. Til Bedell, for det er han som har åpnet ut i game. Og Bedell checker bak. Spar konge som treffer Monica Vaca. Hun har nå flush. Bedell har spardam på hånda. Han har åpent striddrag nå. Al-Saidi sitter med to par. For en hånd. Og Vaca byr. En million. Og Al-Saidi griper etter skjetonger. Syne millionen. Hva gjør Tom Axel Bedell nå da? Med flushdrag og åpent striddrag. Alle tre har jo noe her. Ja. Vaca er best akkurat nå. Altså 4% favoritt å vinne. Og så skal Bedell høyne. Går til 3.500.000, er det det? Jeg ser. Ja, han sa det. 3.5, sa han. Ok. Dra opp lyden min litt grann da. Monica Vaca har flush. Ser ut som hun lurer litt på hva han hun syner. Hun velger bare å syne. Hva gjør du nå da, Ali Al-Saidi? Igjen, her har vi et plaskvått bord, er det. Ja. Definisjonen på et plaskvått bord. Har to par, som noen ganger kan være beste hånda i denne situasjonen, hvis spillerne har en høy spar på hånda. Og vet jo at han kan vinne hvis han får hus på river, hvis han er oppe mot en flush. Ja, det her er ikke lett for Al-Saidi. Han har 5,6 millioner bak her. Og det er jo ikke noe... Mener du at du tror han vurderer om han skal gå inn? Ja, men det, nå har han jo ikke noe fold-equity hvis han gjør det. For da vil det ligge 15 millioner i midten, og det vil koste Bedell bøss og syne.
Men tror du Budel vil syne med, nei, med første drag? Nei, men det kan ikke Al-Saidi vite, og han vet ikke heller hva Vaka har, så vi må prøve å sette oss inn i hans situasjon. Absolutt. Ved å gå over her, hva oppnår jeg med det? Jeg vil jo få syn, uansett, kanskje jeg luker bort en spiller og, fra et drag, men det er det beste jeg kan håpe på. Hvis jeg er oppe mot en ferdig flush, så må jeg jo fylle hus. Så du tror han vurderer mellom kast og syn? Tror du han klarer å kaste to par her, topp par? Jeg tror faktisk det. Jeg tror ikke syn er noen mulighet, og der kommer kastet. Ja. Det er et veldig godt kast fra Ali Al-Saidi. Ikke bare utifra, altså vi ser jo at det er det, men utifra situasjonen, hvordan denne her har blitt spilt. Og så en sekser på River. Vaka har beste hånd. Det er 10 millioner i midten. Vaka snakker først. Men synes antageligvis at den re-racen fra Budel var litt ubehagelig. Ja, så sjekker de ned, og så ser Al-Saidi hvor godt det kastet var. Nei, jeg støtter kastet til Kronstad der. Essex Hoff mot to spillere som dekker deg. Det er i hvert fall ikke en hånd du er keen på å kalle treveis med. Skjebnesvangert nå, med tanke på at Al-Saidi er veldig shortstack også. Riktig, du har så mye ICM-press i den spotten der, så eventuelt kan du jamme hvis du tenker at Monica åpner wide i den spotten her. Det kan du også gjøre. Monica Vaka som flopper huset her og sjekker og slipper Bedell inn litt. Bedell som plukker opp flushdrag på turn. Dame, dame, fem flop. Toer, turn. Andre sparen. Drar jo stein dødt her, Bedell. Vaka byr 1,2 millioner. Jeg liker at Vaka har åpnet opp preflop her. Jeg tror det er en del spillere som misser disse opens her, med tanke på at de ikke skjønner hvor wide du kan være som big stack. Det er ikke sånn at du spiller level 1, level 2, level 3 i en turnering. Du skal åpne mye wider enn vanligvis. Og så er det Bedell da, som er tøff å ha. Han flatter sånne type hender som Konge Firshus, som kanskje andre mennesker hadde foldet. Han syner her 1,2 millioner. Det er 1,2 millioner han aldri kommer til å få tilbake igjen. Får vi håpe for Bedell sin del at han ikke fyller flushen på river, men det gjør han. Det ligger 5 millioner i midten. Wow. Spar 8. Ja, her kan det bli litt dyrt. Vaka, skal du gå tungt nå? Ja, det skal hun. Ja, ok. 3,5 millioner. Og Bedell kan vel ikke gjøre noe annet enn å syne her nå? Nei, jeg tror det blir litt dyrt. Hvis han går over, det ville jo vært helt... Jeg tror på et finalebord at det blir kanskje litt tynt å race for value. Jeg er litt usikker faktisk på spotten, men da må jeg tenke litt mer på den. Ja. Jeg tror at jeg brukte et par timebacks hvertfall, for da må du tenke på hvordan Vaka har konstruert ranges sin preflop, og hvordan hun spiller postflop også, så da måtte jeg i hvert fall bruke litt tid på det, og hvor sticky hun er med calling arrangement også. Ja, men vi snakker liksom litt sånn ICM suicide og sånne ting da, det er noe vi nevner innimellom her, og vi husker på at det er Tom Axel Bedell, og akkurat pengene, de bryr ikke han seg noe om overhovedet, eller altså, de er fine å ta med seg. Der kommer synet, og mine damer og herrer, Monica Eilertsen Vaka spiller på 42 millioner i skjetonger av de 75 millionene som totalt er i spill. Hvis man er en nybegynner, så gjør du livet ditt mye, mye lettere hvis du faktisk høyner, for da har du initiativet, og du er den som viser styrke før flop. Men så kommer man til et punkt hvor det vil være en fordel å kunne limpe mye hender, men da skal du vite det at du limper ikke bare for å treffe kort og vinne på den måten. Du må se etter situasjoner hvor du kan stjele en pott utifra hvordan de andre agerer, og da er jo knappen for eksempel en veldig fin posisjon å sitte i, for da får du se hva de andre gjør før det er din tur til å agere. Men da skal du være veldig bevisst på bordteksturer da, for å bruke et norsk ord, ikke sant? Hvordan floppen kommer, hva kan jeg representere i og med at jeg er limpet her, og så det er en del sånne ting, så du gjør livet lettere hvis du høyner før flopp, for eksempel, er det vi snakker om. Så er det vel sånn med så mye annet at det er en del regler man i hvert fall skal følge i starten, og jo bedre du blir, jo mer kan du utfordre de reglene eller gjøre det på en annen måte. Ja, absolutt. Vaka som spiller opp på Enes sin storeblind med S4.
Enes har knekt 10 og forsvarer, flopper et hulldrag. Vaka har stridflørsdrag, hun, for hun har klubbe 4. Kan ikke være sikker på at hun er den eneste som har klubbe på hånda. Vi vet at det er det hun har. Her ser vi, hun har både, jeg skal se, går check, check, og så kommer det klubber som treffer Enes på turn. Jeg tror Vaka kommer til å ta denne veldig forsiktig, stille og rolig. Hun kan, har to valg her, kan by, og åpner seg da for å bli bløffet hvis hun får kontra. Vi vet jo at Enes ikke har klubbet på hånda, det vet ikke Enes, men det er 2 millioner. Det er vel egentlig sånt lite blokkbud. Får hun syn her, så tror hun varsomt. Kunne ha sjekket for å pottkontrollere litt, men nå er jo potten allerede stor. Den blir jo større og større her, om tanke på stacken til Enes, da, som er den effektive stacken. Når blindene er så høye som dette her, så er det jo vanskeligere å pottkontrollere også, når alt blir stort. Interessant å si at Enes har... har en del outs, selv om Vaka allerede har truffet førsten, for hennes klubber er så lav. Ja, det er nettopp det. Og ene syner, og da er jo dette veldig skummelt for Vaka. For hvis hun ikke fyller stridflørst, det gjør hun ikke. Det kommer jo parring på river til og med. Og da kan hun overhovedet ikke være sikker på at hun har den beste hånda her. Og kanskje Enes har en plan om å bløffe hvis Vaka sjekker. Det er også litt ubehagelig. Er dette en situasjon hvor du ville brukt et såkalt blokkebud-stig? Altså at du byr lite i front for å, i håp om at den andre bare skal syne? Hun gjorde jo egentlig det på turn her. Og så går hun tungt når det parrer. Og her tror jeg vi må spørre, her tror jeg må spørre Monica om hvorfor etterpå. Det finnes sikkert noen gode svar på det, tror jeg. Jeg må ærlig innrømme at jeg er usikker på hva det er hun ønsker å oppnå med dette. Byr 8 millioner. Vi vet jo at får hun kontra her, så må hun kaste. Men en ubehagelig situasjon for Enes. Han har jo ikke kløver, og han kan jo anta at... Vaka har det. Ja, for det er nettopp det at dette virker så tøft for Enes. Nå sitter vi og klør oss litt grann i hodet for Vaka. Enes hadde jo bare trengt en... Altså, hun... Ok, om det er... Altså, kløver konge, kløver dam, kløver ti, da begynner det å bli vanskelig. Så Vaka representerer jo kanskje en høy kløver her, høyere, mye høyere enn det hun har. Men hun kan jo ikke vite hva Enes har, og så er det det at det er parret bord også. Enes må begynne å tenke sånn, hvis hun gjør dette her på parret bord, da må hun jo ha hus. Ja, kan hun ha 5-7? Sitter kanskje han og tenker. Ja, men hun spilte jo opp, hun åpnet jo før flopp. Så ja. Han kan jo egentlig ikke sette henne på det heller. Altså ja, hun kan gjøre det som en random steal eller noe sånt. Nå er det ikke random steal, men å sette press og... gi inntrykk at hun har en bedre hånd enn det hun har i så tilfelle. At det kanskje heller, altså det som er sannsynlig med det spillet der, kan være 7 par eller 8 par eller en høy kløver. Ja, eller knektepar er jo ikke så veldig sannsynlig da, i og med at Enes har blokket på det. For det vet jo ikke Monica, så hvis hun prøver å representere en sånn hånd, så har jo Enes en blokker som gjør det mindre sannsynlig at Vaka har knekter her, men ikke helt usannsynlig. Og så ber han om å få spredt potten. Han har ikke lov til å be dealer telle opp potten. Han må ta det på øyemål også. Vi ser jo at potten er 20 millioner. Ja, dette er en utrolig interessant situasjon. Han sitter der med 2 par. Altså, Vaka har jo beste hånda her. Hvis han syner her nå, så løper han av seg 8 millioner til og vil da være nede på 13 millioner. Tenker du her at han vurderer om han skal syne eller kaste? Eller om han vurderer om han skal kaste, syne eller gå all in? Nei, gå all in nå, det er ikke noe alternativ sånn som han har agert. Og der kommer kastet, og det skal han være glad for at han ikke gjorde et hero call der. Vi har sett han gjøre hero calls tidligere i turneringen. Vaka, som flopper best igjen på floppet 9-6-6 med... toppare, parret bord, åpent stridrag for Enes. Vaka har sjekket.
Enes, ikke noe ferdig hånd. Tenker at han kanskje kan ta ned den her nå, uten å måtte treffe på tørn eller river. Byr 1.500.000. Så at han la på skjetongen og den paketten med litt sånn kraft. Så er det jo noen som mener det at hvis man gjør det litt hardt, så betyr det at man ikke har en så sterk hånd. Ja, vi får se om du kan gjenkjenne den tendensen senere også da. Vaka syner. Man skal være litt forsiktig med å tolke alt sånt, eller sånne ting som det, men det er sånn gammelt. Noen ganger så er det, ja, stemmer det faktisk. Det er noe man kan følge litt med på og se om det stemmer, og så er det ikke sikkert det stemmer i det hele tatt, og så plutselig så kan det hende at du tror det stemmer, og så bruker de det mot deg til å vise noe omvendt. Men jeg elsker å finne, ja. Ja, men nå har det kommet seg til river, så at Enes valgte å ta gratiskortet, som han jo egentlig kjøpte seg ved å by da han fikk synet. Ingen strid for Enes, men nok et overkort til Vaka sitt par, eller Vakas to par da. Tjekker igjen. Enes sitter i posisjon. Og her bløffer han for andre hånd på rad. 300 000. 3 millioner byr han der. 23 millioner. Jeg er fortsatt på for to dager siden. Da var det sånne bud. 3 millioner. Takk, Heidi. Monica Vaka er best, men har jo da to kort. Altså, Enes kan jo ha truffet både knekten og esse. Ja, og se her. Skal du kaste beste hånda? Men esse, headsup er jo alt ikke usannsynlig. Men hvor sannsynlig er det? Her må han veie opp, for han sjekket jo turn da det kom en knekt. Og det kan være at det var et flush-drag på flopp der også, i kløver. I tillegg til at striddraget var mulig. Og se her, finner hun fram det synet, og her blir han tatt igjen. Laget for å fikles med, hvis man føler man må fikle. Nå skal vi ta med oss Enes her, som åpner 8-7 suit. Monica forsvarer med 10-9 offsuit. Helt annet spill headsup da enn når man spiller flerveis poker. Kravet til starttender. Minsker Monica Vaka som flopper to par her. Åpent striddrag for Enes. Det er jo den lave enden av striden som Kjetil Flåten kaller idiotenden. Man skal spille den litt forsiktig. Går det check, check. Femmer på turn. Kommer det et bud fra Vaka? En 1.500.000. Har åpen striddrag. Kan ikke være sikker på om det er godt hvis han treffer en knekt her, Enes. Nå kan han vel også treffe en sekser. Ja, han kan det, men knekten kan han ikke være sikker på er godt. Nei. Kan ikke være helt sikker hvis han treffer en sekser heller, men skjedde jo ikke det. Det kommer en konge i stedet. Vaka snakker først. Hun sjekker. Er vel i check-syn-modus, tror jeg her. Hvis Enes nå bestemmer seg for å bløffe, så tror jeg han løper av seg mer skjetonger. Får vi se da. Ligger det jo 4 til strid der oppe, så han sier jo til Vaka, jeg har en knekt. Men nå må Vaka tenke tilbake hvordan denne her har blitt spilt. Og er dette troverdig? Det er ikke noe enkelt syn det her, altså det er ikke helt, altså jeg synes Enes, det er godt spilt å gjøre et forsøk her, når han først får muligheten, slik blunt-outen har gått. En knekt er til stede her. Se på blunkingen til Monica Vaka, den går fort. Hun blunker ofte, det er sånn Magnus Carlsen gjør når han tenker, også når han spiller sjakk, så det er tydelig tegn på at... Og der finner hun synet, ser det ut som. Eller? Ja, der kommer det. Ja da, det gjør det. Tenk tilbake og igjen viser Enes opp en bløff, men det der var et dønn ærlig forsøk. Han åpner til 1,6 millioner. Pocket 10 for Monica Vaka. Her tror jeg faktisk kanskje det kan komme på. For Vaka setter Enes all in. Og Enes har S-høy, og han syner! Han syner, er dominert! Men Enes har et S! Han trenger å treffe, det trenger ikke Vaka. Det kan selvfølgelig komme muligheter underveis her.
og se på Monica Vaca. Hun vet hvor godt foran hun er, men ser Enes har 32% vinnersjanse. Da letter de litt på stemningen da. Ta hverandre i hånda. Ja, det må være veldig nervepirrende å stå der og måtte vente på floppen som straks kommer. Og her... Dame 9-8. Ingen hjelp til Enes. Det er svart flopp. Ja, Enes. Knekt eller 10, så får han jo av. Nå er det ikke ringen. Rønne stridmuligheter. Han må ha et S på river. Ace on the river er et kjent pokeruttrykk. Og det er det Enes trenger nå. Her kommer det. Får vi en avgjørelse? Ja, det gjør vi. Det er en knekt. Og Monica Eilertsen Vaca er Norgesmester. Gratulerer selvfølgelig til Sigve Tellefsen Enes, som får med seg 755 000 norske kroner for seieren. Men Monica Vaca er Norgesmester, den første kvinnelige main event-vinneren i historien.